jeg veldig redd for å være upopulær, da. Så jeg, hvis jeg har såret noen og sånn, så kan jeg gå mange mil for å si be om unnskyldning. Ingar Helge Gimle er aktuell i sesong 2 av Mammon, hvor han spiller en kynisk finansminister. Men privat er Gimle en helt annen mann. Til seohør.no avslørte han nemlig en svært sympatisk side. Jeg er sånn som jeg, hvis jeg har fått det for meg at jeg har glemt å skru av ovnen, så kjører jeg 10 mil tilbake for å se at den ovnen, jeg klarer ikke å slappe av da. Jeg litt sånn pysete på sånn da. Så hvis jeg føler jeg har gjort noe galt, så må jeg rette opp det med en gang, uansett hva det er. Jeg veldig redd for å være upopulær da, så jeg, hvis jeg har såret noen og sånn, så kan jeg gå mange mil for å si be om unnskyldning. Men, og skru av plata. Men jobben som skuespiller er det ingen tvil om at han elsker. Der kan han slippe seg helt løs. Vi har et helt topp miljø, vet du. Vi skuespillere er jo glad i hverandre. Vi liker å leke, så vi blir alltid glad på sånne dager som vi får møte mange skuespillere vi ikke har sett på en sånn. Vi har jo ikke sett hverandre på et halvt år, ikke sant? Synes det er så gøy da. Det blir bare tulling og flørting og... Nei, kjempegøy.